Hva skal jeg si? Hei, ja. Hei er alltid den vanskeligste biten. Hei er alltid den vanskeligste biten. Hallo, hallo internett, og velkommen til en nok så uvanlig episode her på Kanskje jeg gjennomfører. I dag så tenkte jeg skulle presentere mine nominasjoner for Gullsnutten 2017. Gullsnutten, det er Norges YouTube Awards, for å si det på den måten der. Gullsnutten har 8 forskjellige kategorier som du kan nominere folk i. 3 av disse kategoriene her har jeg ikke valgt å nominere i. De jeg har nominert i, det er Stjerneskudd, Årets Video, Årets Gamer, Meningsbærer og Morsomste. Det er de jeg har. Måten nomineringen fungerer på er at det er dere som publikum som bestemmer hvem som skal gå videre. Det er lov å gi én stemme per kategori, og de 8 som får flest nominasjoner går videre til juryen. Av disse 8 her, så er det 4 som går videre og blir liksom nominert til den endelige prisen. Og det er også juryen som bestemmer den ene vinneren blant disse 4. Vet du hva? Nå har vi pratet mer enn nok om det greiene her. Hvem skal jeg stemme på Gullsnutten? Hvilken kategori skal vi starte med? Vi starter med Stjerneskudd. Årets Stjerneskudd. Da leser vi litt om årets Stjerneskudd-kategorien. En person eller personer med felles kanal som har slått igjennom i året som har gått, på grunn av sin evne til å underholde, engasjere, være kreativ eller uttrykke nye måter å bruke video i sosiale medier på. Det kan være på grunn av en enkel video, eller på grunn av totalinntrykket i 2016. Årets Stjerneskudd, den var litt sånn småleie i år. Grunnen til at den har vært litt småleie for meg er fordi det har vært en god del nye YouTubere som jeg har oppdaget. 3 av disse her mener jeg skiller seg veldig ut. En av de er da Voldelige Ole. Voldelige Ole han opprettet en veldig ny type kanal som Norge ikke har sett maken til før, og det er en veldig god ting. I tillegg til det så er det Kristoffer fra Retrospill. Han har også gjort en fantastisk jobb med sin kanal, og han er vel rett og slett veldig min type humor. Tredjemann er Thomas. Thomas er en artig svensk nordmann som gamer mye og lager utrolig mye, veldig mye. Han lager veldig mye content på YouTube. Streamer ekstremt ofte og har gjort en kjempeinnsats for å få fram det gode community her i Norge. Min stemme for Stjerneskudd går til Retrospill. Chris fra Retrospill får min stemme rett og slett fordi han er jævlig artig. Han har en utrolig sjarm på videoene sine. Han har genuin glede for mediet han holder på med. Og du bare merker det på han at han elsker det han holder på med. Han elsker videospill, og du merker på han at han har elsket det siden han var en liten gutt. Kategori nummer 2, det er Morsomste. Her, den her var også ganske lei. Her var det da 3 stykker som jeg har vippet mellom. En av de er Jonnyboy. Du er vel en av de mer originale YouTuberne jeg tror jeg vet om. Du har din helt egen stil som ikke kan ikke kopieres av noen. Ingen klarer å kopiere deg selv om de har lyst til det. Og du har en helt egen greie på G, og det digger jeg. Det synes jeg er utrolig tøft. Herman Flesvig var en mann jeg oppdaget på Instagram for, jeg tror det var ute i desember en gang, når han holdt på med denne adventskalenderen sin. For en fantastisk imitator. Han imiterer folk utrolig godt, og er en karakterskuespiller av en annen dimensjon, synes jeg. En av de morsomste å følge med på Instagram uten sammenligning. Men det som stikker av med seieren, eller min nominasjon, innenfor den sjangeren her, er en originalt en podcast, som også er på YouTube. Og Uka Mi hadde vært mye mindre underholdende hvis det ikke hadde vært for de gutta her. Min nominasjon for årets morsomste går til Samspill. Samspill, det er en gruppe med, ja, det er jo ganske mange nå for så vidt, men det er 4 stykk som holder podcasten per episode. Dette er skuespillere fra Det Andre Teatret, som er et teatersamvirke i Oslo. Du merker ekstrem forskjell på unge YouTubere, som ikke helt vet hva de holder på med, og samspillfolka. Mikkel Niva, Olli Værmskog og alle de rassøla der er fantastiske. Jeg koser meg når jeg ser på dem, og de har gjester som er helt fantastiske. De er originale, genuint morsomme og ekstremt dyktige i det de holder på med. Så kategori nummer 3, det blir årets video. For meg så har det vært veldig få videoer som måtte, vet ikke, når du henger på YouTube så oppdager du veldig sjelden, i hvert fall i Norge, sånne ekstremt unike videoer som skiller seg ut fra mengden.
det er som oftest pranks og det samme gamle, som jeg ikke synes så underholdende å se på. Videoene til retrospill har som oftest vært Let's Plays, det har vært et par speedpaints, men det har som regel vært ordinære Let's Plays, enten alene eller med en co-host. I slutten av 2016, eller begynnelsen av 2017, så kom Chris ut med en ny video. Den type originalitet som han kom med i den videoen som jeg nominerer, var fantastisk. Fem skuffelser fra spillåret 2016 vinner min nominasjon til årets video. Et ekstremt kritisk øye på videospill, en ekstremt underholdende vinkling på videoen, og noen aldri før har gjort, visst nok. Jeg skjønner ikke hvordan du klarte å få til en så god jobb med den første videoen din, med det formatet der, men du dro til, og du klarte det jævlig bra. Da det på tide med årets gamer. Prisen går til en person eller personer med felles kanal, som hovedsakelig lager spillvideoer med høy kvalitet på form og innhold. Gjerne med en ekstra forståelse for YouTube-formatet, som gjør at følgebasen øker hver eneste dag. Vinneren må være en av de ledende i feltet, og særdeles aktiv. I den kategorien her var det to som fighta om min nominasjon. En av de som har fighta om denne plassen her er Thomas. Thomas har gjort utrolig mye godt. Han har gamet utrolig mye varierte spill, og han har stått på siden han begynte med YouTube. Den andre personen som har fighta om denne plassen her er Retrospill, igjen. Det engasjementet som Retrospill viser, og den genuine gleden han viser når han spiller videospill, den er ekstremt smittsom. Nå ringer mora mi. Du, takk for det, men ja, fordi jeg driver og filmer en video nå, jeg skjønner du, så nå er du faktisk på kamera, mamma. Kunne du tenke deg å si hallo, hallo YouTube Norge inn i mikrofonen? Ja, ok, veldig da. Nå kan du si det. Hallo YouTube Norge! Yes, det var kjære mor, det var kjære mor, det var hyggelig at du ringte. Den som sikrer av med nominasjonen min til Årets Gamer er... Thomas. Thomas utropstegn stikker av med min nominasjon fordi han er ekstremt variert i det han holder på med. Han har en utrolig giv som er veldig smittsom og ekstremt inspirerende, i hvert fall for min del. Han har fått en enorm følgebase i løpet av den tiden han har holdt på, i forhold til den tiden han har holdt på, egentlig. Og det er takket være at han streamer kjempemasse. Han samarbeider med andre, går inn for å få kontakt med folk, og er generelt en jævlig bra kar. Den aller siste nominasjonen og kategorien er vel for så vidt på mange måter den jeg synes er mest spennende og kanskje på mange måter viktigst for communityet her i Norge. Og det er nemlig årets meningsbærer. Prisen går til en person eller personer med felles kanal som vil rette søkelyset mot et viktig felt i samfunnet. Gjerne med utgangspunkt i sin egen historie eller synspunkter. Sterke historier, tydelige meninger og ekte engasjement i en eller flere videoer over tid, som lærer oss noe nytt eller setter i gang en refleksjon. Det er to stykk jeg mener har skilt seg veldig ut når det kommer til faktiske meninger på YouTube, og ikke bare det mange vil kalle fjas. En av de kanalene som jeg mener har vært mest genuine og virkelig fått fram et tydelig budskap i nesten hver eneste video som har blitt lagt ut på kanalen, er Ole ifra Voldelige Ole. Du kan si mye om YouTube Norge og hva som foregikk før Ole kom. Du kan definitivt si at det er veldig mange norske YouTuber som ikke er originale, og som på en måte bare er der for å være der. De har ikke lyst til å være der egentlig, de har lyst til å være kjente for eksempel, det er det veldig mange som har lyst til. Og dette gjør også at YouTube Norge er dominert av veldig unge mennesker, og det er ikke noe gærent med det. Men du merker jo det at det er mye, du må pløye deg gjennom veldig mye for å komme til det som er av høy kvalitet. Fordi folk liker å prøve seg på ting de synes er morsomt og populært, og det er flott, men det ender som oftest ikke opp med det første med gode resultater. Det gjør også at veldig mange unge mennesker forventer at de skal være eksperter med det første, og dette her skjer aldri. Det er med en liten rant det der. Den ene kanalen som fighter imot Voldelig Ole er Ikke Fasit av Helle. Ikke Fasit er en YouTube-kanal som baserer seg rundt innsendte spørsmål av seere, der Helle sammen med to gjester, som oftest, tror jeg,
tror i hvert fall alltid er to, diskuterer dette her med sine egne meninger, derav kanalene Ikke Fasit, som jeg synes er et kjempeartig konsept. Jeg synes det er et fantastisk tiltak, hvor kanalnavnet og meningen skinner veldig godt igjennom. Ikke Fasit retter et søkelys mot problemer som er aktuelle hele tiden, og gjerne da blant unge mennesker, som nettopp YouTube Norge baserer seg veldig på. Den som får min nominasjon for årets meningsbærer er Voldelig Ole. Du kan være så uenig eller enig i det Ole sier, men en ting er for meg helt sant, og det er at hans kanal virkelig var nødvendig for YouTube Norge. Hvis det er en ting jeg er ganske sikker på, så er det at Voldelig Ole, hvis han fortsetter, så kommer han til å bli Norges største YouTuber. Yes, det var mine nominasjoner til gullsnutten. Og hvis dere har tips til folk jeg kan nominere innenfor, hva var det igjen? Musikk, sminke og skjønnhet og livsstil og videoblogger som jeg ikke kan omtrent noe om, så gjerne gi meg tips i kommentarfeltet hvis dere har det. Jeg er veldig nysgjerrig på hvilke kanaler dere stemmer på gullsnutten, så legg igjen gjerne en kommentar i kommentarfeltet, så klart, om hvem dere stemmer på. Hvis dere vil stemme på meg på gullsnutten, så er dere selvsagt også hjertelig velkommen til det. Det hadde vært kjempemoro. De jeg ser for meg jeg kan ha en sjans på, er egentlig årets gamer. Det er det jeg holder på med for det meste. Eller årets morsomste, hvis dere synes jeg er underholdende. Hvis du vil gi meg en stemme, så kan du gå inn på gullsnutten.no, og så kan du søke opp kanskje jeg gjennomfører. Da finner du meg ganske lett. Lykke til med nomineringen. Ha det godt.